Therese Johaug, velkommen til Voss og Ski-NM 2012. Tusen takk for det. Nå har du vært ute og sett på løypene og arenaen. Hva syns du om skistadion her på Voss? Nei, først må jeg si at det er utrolig fine forhold her, og løypene er kjempefine. Jeg må tørre på også det at løypene her er bedre enn mange av de stedene vi går velkøp. Ja, det var jo gode ord til oss her på Voss. Forhåpningene dine i morgen, 10 km skøyting. Blir det en konkurranse mellom deg og Marit Bjørgen? Ja, det blir hard kamp til Marit, men det er ikke bare henne. Det er resten til jentene på laget mitt. Sterke kandidater alle sammen, og jeg vet at det blir bentøff kamp, så jeg håper på godt skirenn og få oppleve ordentlig folkestemning her på oss. Lykke til i morgen, da. Takk for det.